F-Second on guard. Lid Vicke går i føringen nå. Bra start her, Giacomo fra andre led. Bra start fra tre led, også på en gang. Men vi har da Lervik mellom Helge Jakobsen, Stikkarl Helgqvist på den tredje. Vi har Høgard Johansen på den fjerde. Vi er ute og kjører da, hva som Lervik i føringen. Og da lå det da, hva som. Helgqvist og sjette går til Ole Gunnar Halvorsen.